På Bamble videregående skole i Telemark har spanskelevene i andre klasse jobbet mye med presentasjoner. De har noen gode tips til deg som skal presentere på muntlig eksamen. Det er viktig å puste rolig, og da må man velge noen bestemte punkter på PowerPointen. Og dessuten så er det veldig viktig med blikkontakt, og da er det viktig å velge person som du føler deg trygg på. Så er det også veldig viktig å komme i dialog med publikum, så ikke gjem deg bak noen bøker eller manus eller noe. Ja, stikkord er faktisk ikke juks. Det er faktisk veldig nyttig å ha god struktur med hjelpemidler som stikkord og bilder på presentasjonen. Det kan være til god hjelp for deg som presenterer og til publikum som skal følge med. Et annet tips er at når du står og fremfører, og hvis du stopper opp, så tar det ikke så lang tid som det egentlig føles ut som for deg. Når du skal presentere, så er det viktig å fokusere på de klassen og sånn som du er trygg på. Sånn at du ikke blir nervøs, så er det viktig å ikke fokusere på konsekvensene eller karakterene, men fokusere på oppgaven og gjøre den så godt du kan. Vel, først og fremst er det viktig å være selvsikker, og det kan du gjøre ved å spise nok så du ikke er sulten når du kommer opp, og sove nok så du er opplagt og klart å presentere. Og så kan du også snakke med faglæreren din, slik at du da er klar for hva som kan komme i vente. Og så er det også lurt å kanskje da se en film, kanskje høre på musikk, om det tema du da skal fremføre da. Så du blir da tryggere på stoffet ditt. Ja, det jeg synes er veldig greit er hvis det er noen i publikum som jeg er komfortabel med, at jeg kan ha øyekontakt med de, sånn at da føler jeg meg mindre stresset. Så synes jeg det er veldig viktig å puste med magen og ikke med brystet, så du ikke blir så stresset. Det er så viktig å få en god natts søvn før presentasjonen. Og det hjelper med å være avslappet under presentasjonen og med å fokusere på det du skal snakke om. Det er så viktig å ha en sunn og god frokost. Lykke til med eksamen!